Ja, Randi Joeng. Ja, og da regner jeg med at du tar opp denne samtalen, og du, jeg må bare si at du har ikke min tillatelse til å bruke dette opptaket overfor noen andre. Nei, det kan du si til du er blå i ansiktet. Og, men det jeg ringer for, det jo at du har søkt nødhjelp i forrige uke, og du har fått et avslag, og vi har mottatt en klage. I dag, ja. Ja. Mm. Vi forsøkte å ringe deg to ganger i forrige uke når vi mottok søknaden om nødhjelp, men da fikk vi ikke svar. Det var veldig rart. Jeg ikke ute lange tider om gangen. Mm? Jeg ikke ute lange tider om gangen, så det jo rart. Ja, men jeg bare fortell deg det. Ja. Men vi har ikke fått noen kontoutskrift fra deg. Og når vi nå skal behandle klagen din, så... Det var heller ikke noe vilkår dere satte i deres avslag til meg om at dere manglet kontoutskrift. Det står ikke et punkt der om at dere mangler det i avslaget fra dere. Så det skal ikke du ringe meg nå nesten en uke etterpå og kreve. Nå, du har fått et avslag, og nå har du påklaget det. Og ja. For at det skal gå raskest mulig, så må jeg gi deg denne beskjeden. Line Tunsve krevde kontoutskrift uberettiget fra meg helt siden januar. Det var jeg nede og leverte. Den gjaldt frem til 16. mai, faktisk. Januar, februar, mars, april og nesten hele mai. Noe mer enn det har ikke jeg å presentere. Ja, men når det gjelder søknader om nødhjelp, så jo det en akutt situasjon, og da må vi vite... hvilke midler, eller om det tomt for midler på konto. Hvorfor skrev dere ikke det i avslaget? Ja, det avslaget det har hverken jeg skrevet eller godkjent, så det var ikke jeg helt klar over at det mangler der. Men dette jo noe du også vet veldig godt, at når du søker om en akutt stønad, så må vi vite om folk har penger. Etter all den dokumentasjonen jeg har inngitt, og dere har fått kontoutskrift frem til 16. mai, så er dette utilbørlig krav om dokumentasjon. Det du som seksjonssjef likevel bevandret i som det er. Vi nå 10. juni i dag, og du søkte den 4. ikke sant? Så da var det enda noen uker imellom der som vi ikke har oversikt over. Og du... Jeg står her uten penger. Jeg har ikke penger til trikk, ikke buss, ikke transportmiddel. Jeg har ingenting. Det har jeg ikke hatt noe siden onsdag 4. juni. Så hvordan mener du at jeg da skal klare dette? Det et utilbørlig krav du setter, og det vet du meget godt. Men vi nødt til å vite det for å kunne ha en reell saksbehandling. Ja, hva det dere mistenker meg for? Da tror dere at vi har vært i jobb på disse to og en halv ukene siden 16. mai for eksempel og fått noen inntekter derfor. Det dere mistenker meg for? Altså, hva grunnen? Jeg må ha en ordentlig grunn. Ja, men vi må vite hva som faktisk betalt, og hva du faktisk... Ja, men det har jeg jo dokumentert og lagt ved til dere og skrevet at dere kan ringe gravferdsetaten og høre at den regningen ble betalt nå 5. mai. Ja, men det kan vi jo ikke gjøre, ikke sant? Altså, det ser vi... Og jeg hadde jo heller ikke jeg hadde heller ikke, som du vet, så langt betalings... Hva heter det for en nettbank? Og dermed så har jeg jo betalt alle de regningene kontant, så det vil du heller ikke se av kontoskriften. Det får du ved å ringe det nummer jeg oppga til dere i søknaden. Ja, men hvis du har betalt det kontant, så har du en kvittering, ikke sant? Ja. Men det jo også slik at stønaden livsoppholdet for juni måned, det ble jo utbetalt 28. mai. Ja. Ikke sant? Ja. Når du da søker nødhjelp 4. juni, ja. Så jo det, for du har et ansvar for å sikre deg at du har... penger til mat og det mest. Den raljeringen du drar nå, den gidder ikke jeg engang å høre på. Dere har fått en klage fra meg, hvor det fremgår i detalj hvorfor jeg har kommet i den situasjonen jeg i nå. Så det gidder ikke jeg dra med deg her over telefon. Nå skal du passe deg litt. Hvis du betalte utgift for gravferdsetaten, var det 5. mai du sa? Ja. Eller 6. Det husker jeg ikke. Ja, så har du jo fått nytt basisbeløp for juni måned, så du har ikke betalt det av junipengene dine. Som det fremgår av søknaden, så fikk jeg låne fordi at, penger til dette fordi at gravstøtten ville ellers bli fjernet den dato. Og de penger da etter at du hadde betalt? Jeg lånte jo penger for å betale det! Jeg lånte jo penger for å betale det for at jeg ikke skulle fjerne hele gravstøtten, og dermed fikk vedkommende tilbake de pengene nå, som jeg fikk nå for juni. Det står jo i klagen, hva det du ikke forstår? Ok.
Men da må jeg bare også vise til at vi anbefaler at du bestiller deg nettbank. Fordi jeg har bestilt nettbank, og det har kommet til meg nå. Det har jeg nylig fått. Ja, men så flott. Ja. Men da får vi behandle ut fra de opplysninger vi har. Ja, hva mener du med det da? Ja, da må vi vurdere saken ut fra de opplysninger vi har, og så vil du få... Ut fra de faktiske opplysninger som står i klagen. Eller mener du at jeg skal reise ned uten kort og snike på trikken og få tak i en kontoskrift for mai? Den har vi ute i... Vet du om den har kommet for juni en gang for hele mai? Jeg anbefaler hverken deg eller andre å begå ulovligheter. Nei, men det jeg nødt til å gjøre, som sagt, for du vet jeg står helt uten penger. Så, ja, men vi... Hvis du skal ha den dokumentasjonen. Vi vet ikke om du har brukt penger på å kjøpe deg månedskort, det vet ikke vi noen ting om, og det forutsetter vi at du gjør. Hvis du... Dere tok fra meg pengene til månedskort, det har jeg heretter siden januar-desember måned 2013 ikke hatt råd til å gjøre, det vet dere meget godt. Men, det står jo i klagen, hva det du holder på med? Hva det? Skal du gi meg hjerteinfarkt oppå? Hva? Da vil du få et svar ut fra de opplysninger vi har, så da vurderer vi ut fra det. Men da... Da får du bare ha det bra for lenge, og så vil du få et svar fra oss. Gud hjelper deg hvis ikke penger blir satt inn på konto i morgen. Denne samtalen går til politiet. Hei. Det var Randi Trøeng. Akkurat nå står lydopptaket på PC-en, skal vi se. Det var Randi Trøeng, klokken 14.56, tirsdag 10. juni 2014.